ikke den følelsen at ok, shit, jeg fucka opp, jeg får vinne de to neste games. Nei, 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 du er ute av turneringen. Vi har nederst til høyre på godeste Star Station, det er Apophis sin Prebs, og han spiller Rosa Zerg. Veldig mange Zergs liker den fargen her. Jeg personlig liker å være litt original, jeg velger lilla eller oransje eller grønn. For det er epic. Vi har Benval, motstanderen. Spiller ikke på 3 go, men han synes det er en kul tag. Spawner som den oransje protosen her oppe til venstre på Star Station. Og da får vi bare vente og se hva Benval pønsker på. Ser ut til å bli en Forge Expand, kan også være Gateway. Veldig vanskelig å si, mest sannsynlig som Forge Expand. Sender ut en tidlig probe, det tyder på en Forge Expand. Bare vente og se hva han planlegger i denne kampen, om han kan klare å knekke Prebs her. Prebs har selv sagt at han kan tape den matchupen her, altså. Han er ikke helt fornøyd med den matchupen her. Han har sagt selv at Protoss-matchupen har gått litt sånn opp og ned for han. Noen ganger så har han hatt en innertier på den matchupen. Noen ganger så taper han til dumme all-ins. Og se om Benval pønsker å gjøre det. Jeg er ikke så kjent med Benval sin stil. Men her har du veldig mange valg å gå på Star Station. Du kan gå for Stargate med Phoenix Play. Du kan gå for Archon Immortal Sealot Stalker. Det er et veldig åpent map. Da er Sealots mye bedre med Charge. Eller han kan gå for Immortal Sentry. Han kan gå for 3 base Colossus inntil Storm. Veldig mange alternativer her fra Benval, men første valget han har gått for her er en Forge inntil en Expand. Og ja, ok. Det er alltid så kult å se på. Ja, i hvert fall fra Protosser sine øyne, ikke fra Zergs øyne. Nydelig Nexus-blokk, eller Hatcher-blokk her fra Benval. Det betyr at Prebs må starte sin egen Queen. To Probes faktisk som kommer ut her for å blokkere, det er noe jeg aldri har sett for, tror jeg, men det viser seg å være veldig effektivt da. Vet ikke helt om det var en mistake eller ikke, for han mister jo veldig mye mining timer, men å få med seg at Hatchery går til slutt ned. Og Queens er nå ute på kartet, i hvert fall én. Vi ser hva Prebs velger å gjøre, hvor mange Zerglings har vi ute. Vi har faktisk 6 Zerglings, ikke 4 som er det meste av det vi ser. Vi ser 6. Vi håper nok kanskje på å få noen Zerglings forbi wallen til Benval her. Ser ut som Benval kanskje må putte opp en midlertidig gateway her for å deny disse lengst for å løpe inn. Nei, det ser ut som, ja, der kommer, hva får vi se da? Blir det en gateway-blokk? Ja da, der blir det en gateway-blokk. Jeg har alltid lurt på, hvorfor er det ikke en Forge-blokk? Hvorfor er det en Gateway-blokk og ikke en Forge-blokk? Fordi en Forge er jo billigere enn en Gateway. Så det er sånn, en Gateway er litt tryggere da, fordi at en Gateway har litt mer hitpoints. Ja, du mister et par ekstra mineraler, men det er helt klart verdt det hvis du vet det er helt trygg. Men han canceler den ene Gatewayen, og inn kommer Lynxene. Kommer seg helt forbi cannon, men det er en nydelig plassert cannon. Den sørger for at Lynxa ikke kan løpe opp i main. Der kommer den første siloten, og kommer til å jage disse Lynxene vekk. Ja, en liten microbattle her. Bak det så har Prebs tatt en rask trebasse. Her står det en probe. Det er veldig viktig for Protoss å vite når den trebassen blir plassert ned. Kan du utelukke veldig mange strategier. To probes har falt, en scout probe, en probe i mineral line på natural her. Masse mining time har også blitt lost, eller ikke masse, en god del. Det er fordeler som Prebs tar med seg her helt fint. De rykker noe imot det. Det er som det kommer til å stabilisere seg litt grann utover nå, og ikke så alt for mye skade gjort med disse øyne til Prebs, men litt grann da. Uff, 4 probes på den ene simulatoren, det er noe du burde fikse, Benval. Det er sånn det blir en Twilight Council. Interessant valg. Da kan det hende vi får se enten 2 base Blink eller DTs. Tar vi en rask titt på Gascanten, så ser det ut som det blir DTs, altså. Spørsmålet er, kommer den andre og 3 gateway ned før DT Shrine, eller etter DT Shrine?
Velger tror jeg dette er Ditis. Nei, der kommer Gatorianen ned. Samtidig så har vi et lite poke her fra Benval. Kommer med to silos inn på trebassen til Prebs. Er for å force litt links, også for å prøve å snipe inn et par drones. Prøve å tvinge litt micro ut fra Sørgen. Ah, bra micro her fra Prebs. Ah, mister én drone der! Og mister drone nummer to, og... drone nummer tre. Bra der av Benval å få den tre dronen. Ser som den siloten til slutt må ta til takke for seg. Og en overlord inn på naturalen her. Prøver å få med seg den scoutingen han kan få. Det ser ut som det blir Dark Shrine her, faktisk. Så da hadde jeg rett hele tiden. Der er Warpkit ferdig, men ikke noe, ikke noen push som kommer nå. Jeg ville likt å sette at han hadde et lite push klart til den Warpkit-timingen. Kunne kanskje kommet seg unna med ikke Kronobosta ut den. Eller i hvert fall slengte ned noen gateways litt tidligere, kanskje putta på noe litt pressure. Så går det inn til DTs, og plutselig så er ikke Sørgen klar for det, for du har akkurat defenda gateway pressure. Og da er det mye større sjanse for at DT'ene faktisk gjør skade. Og har Prebs... ja, Prebs skjønner litt at det er noe muffins her, for det har ikke kommet noe pressure fra Protoss enda. Det er heller ikke noen trebasse. Fint plassert overlord her fra Prebs, ser om det kommer et Nexus ned eller ikke. Og nå forventer han et tobasseplay. Spørsmålet er hva slags tobasseplay det er. Han har allerede fått opp spår i trebassen sin, som betyr at han har detection. Men disse DT'ene kan som... kan selvfølgelig morfe seg inn til Archons. Og... ja, Roach... Roachling er en god del Roaches utenfor Prebs, så det er nøyaktig det du har lyst på mot Gateway Units. Spesielt da mot Archons, så kan fokus ned i Archons veldig lett. Og den pylonen her blir faktisk... ignorert av Benval. I blanken så kanskje at han ikke fikk gjort noe skade, velger å trekke i stedet. Men her er det chocolate sauce på trebasen din, Benval. Hva skal du gjøre med det? Den første DT'en blir tatt ned. Hva skjer med den andre? Her er det faktisk to roaches defensive. Vet ikke om de akkurat poppet fra egget, eller hva det var for noe, men... nydelig timehold der av Prebs i alle fall. Tar ingen skade fra de Dark Templarene. Og Nexuset blir prøvd å bli planta ned. Og det... faktisk der har du bevis for at Benvark ikke cheater. Hvis han hadde cheater så hadde det ikke vært mulig å putte ned Nexuset. Det var noe jeg lærte, faktisk. Så hackers, be aware. I will find you. Første Immortal er ute for Benval. Så... da kan hende vi får se Archon, Immortal, Sealot, Stalker, strategien jeg pratet om litt tidligere. Han har vel ikke så veldig mange valg, han må bruke den techen han har. Han kan ikke tech-switche på to baser. Det blir litt for sent. Og her kommer det store pushet til Prebs. Er Benval klar for det? Det ser ut som han ikke er helt klar for det. Immortal må komme seg i range for å skyte på disse roachene. Hvor er force-wieldene? Ja, veldig bra force-wield der av Benval. Får kuttet en god del roaches. Gratis roaches. En roach som... ja. Får holdt det pushet der til Prebs, men spørsmålet er... kommer det et push nummer to, og vil Benvald være klar for det? For han er ikke en trebase på vei. Han slenger på litt flere gateways, dobbelt forge. Så det ser ut som han vil satse på litt mer late game units. Han vil ha litt mer kvalitet på unitsene sine. Men da må han virkelig skaffe seg en trebase. Det er det han prøver på. Masse roaches i produksjon for Prebs. Ta en titt på production tab. Masse roaches, pluss to attack på roaches har blitt startet. Vi har Hydralisk den. Vi har Double Lever Chamber. Kommer vi til å starte på pluss to armor også. Eller Carapace, som dere fancy folk sier. Og dette ser veldig lovende ut for Prebs. Det er et bra map å gå med masse roaches på. Det er et stort, åpent område foran trebasen til Protoss. Det er veldig vanskelig å force-wielde disse roachene ute. Og kommer til å få se en... jeg er litt interessert hvorfor han slank ned to forges. For det gir ikke noe mening hvis du ikke får tatt en trebasse. Du får ikke ut nok units til å dra full nytte av de upgradesene. Det er så viktig. Upgrades. Double upgrades. Tre baser. En upgrade. To baser som burde du tenke når det kommer til StarCraft. Og
ser ut som det blir et stort push her fra Benval, og dette pushet må gjøre masse skade. Men det er masse forcefields på disse sentrene, hvor vi ser Money forcefields. Ja, ikke de beste forcefieldene, får kun 4-5 roaches der. Ikke akkurat payday, men vi får se da. Pushet er fortsatt ikke over, vil kanskje vente på enda en warp-in. Det blir High Templars inn til Archons. Det er så nervepirrende, fordi at Benval vet at han må gjøre skade her. Prebs vet at han må bare defende, og han nylig flank out fra Prebs! Holy crap! Helt perfekt flank! Han kommer seg rett inn i Immortalene og får snipene alle Immortalene! Der får vi en recall, men hva skal han allerede gjort? Resources lost er ganske jevn, vi ser at Protossen har mistet mer enn Zerg, og det er ikke en posisjon Protoss har lyst til å være. Du har lyst til å være litt mer kosteffektiv enn det Zergen er. Og trebassen er på vei her fra Benval. Og Colossus, et veldig fint valg mot Roach her da, men nå er det Vipers også på vei for Prebs. Så Prebs ligger ett steg foran Benval her, hele veien. Har de beste units han kan ha mot komposisjonen til Benval. Roach Hydra, helt perfekt mot Immortal Archon. Roach Hydra, Viper, helt perfekt mot, mot Colossus i denne RB-en, så... Veldig nydelig å se på Prebs-spillere. Han spiller dette ut som... som et... ja... Hva skal jeg si? En side ut av How to Play-boka. Ja, vi ser da. Colossus nummer 3 burde være ute nå, men nei, Colossus nummer 3 kommer ikke til å være ute i tide. Kun to Colossus. Og det er ikke nok til å smelte. Der kommer den første conducten inn. Nydelig! Eller abduct. Abduct er det vel. Og GG well play. Det blir bare for mye, og Prebs tar det gamet der. Nydelig spilt av Prebs. Gjør absolutt.